raus. Alt for kjapt. Og det her? Ja. Kom igjen nå. Det er tungt. Ha det bra.
Yes, I'm. Og vinner da 1.75 på 1.27. Det er jo sterkt av en i den årsklassen, så klart. Men før det er det Lise. Den kan gå inn fra Sørum. I 2.45 så blir det med 4 på 1.28.